For å redigere innholdsfortegnelsen så går vi på referanse, innhold og egendefinert innholdsfortegnelse. Her kan vi velge å vise sidetall, om de skal høyrejusteres, hvilke fylltegn vi vil ha. Da ser du at de fylltegnene ble endret. Hvis du vil slette innholdsbetegnelsen, så markerer den og trykker på delete. Vi har også en funksjon som heter stikkordregister. Og da må vi først velge ordet som skal være med, for eksempel avsnitt. Vi går på referanser, og her har vi noe som heter stikkordregister, merk oppføring. Så OK. De tegnene fjerner de ved å trykke på den. På det tegnet der på hjemfaen. Og så går vi nederst i dokumentet og setter inn stikkordregister. Her kan vi også velge fulltegn og høyrejuster sidetall. Det kommer ikke overskrift med på den, så det må du da skrive inn manuelt. Videre har vi figurliste. Det er også samme. Sett inn bildetekstliste. Der kommer det heller ikke overskrift, så det må de også skrive inn. Når de setter inn figurlista, så kan de velge her hva de vil ha med. Jeg vil også ha en for tabell. Vi skal også ha med referanse eller kildehenvisning. Det står i boka på side 147, tror jeg, ikke 197. Vi markerer der vi vil ha referansen, for eksempel her. Fortsett på referanser. Sett inn sitat, legg til ny kilde. Og for eksempel så kan vi legge inn boka, og da skriver vi etternavnet først, komma, og så fornavnet, og så semikolon for neste. Vi trykker på vis alle bibliografifelt, for da får de røde stjerner på det som de bør ha med. Og boka heter Tesebruk for høyskoler og universitet. Og år tror jeg enten 2010 eller 2011. Og hvis det står hvilken by den det er utgitt i, og forlaget. Da får du opp den der som felt. Og hvis vi nå nederst her setter inn referanselista, så går de på bibliografi og velger den de vil ha. Og da kommer den opp der. Hvis nå for eksempel det avsnittet her også kommer fra samme bok, så kan vi sette inn sitat og legge inn samme kilden. Hvis de nå ser at de har en skrivefeil i referansen, så går de på behandle kilder, trykker på den og rediger. I tillegg så kan de, hvis de har lagt inn mye kilder før, så kan de legge inn
andre, som for eksempel. Og da ser jeg at den er det hake på, for den er allerede sitert. Og hvis jeg nå legger inn en annen der, så ser jeg at den også får en hake på seg. Da kan jeg velge å slette den jeg ikke bruker. Hvis jeg nå tar bort den kilden, den siste jeg la inn, så forsvinner haka der igjen. Men jeg velger å sette den inn en gang til, og så går vi på referanselista, venstretrykket og oppdater sitater og bibliografi. Da kommer begge. Med. Så hvis jeg nå fjerner den kilden igjen og oppdaterer referanselista, så vil den forsvinne igjen. I tillegg så kan de endre stil. Skolen bruker Chicago, men du kan også bruke APA. Du kan også bruke mange... Det er mange måter å sitere på. Du ser hvordan de forskjellige ser ut. Men skolen ser helst at du bruker forfatterord som er Chicago eller APA. Men det er helt valgfritt.